Saga, la dekka være. Kjellig gikk, for å si det sånn. Gjør jo jobben, men litt tunget. Har ikke den andre garasjekken her ennå. Det hadde vært litt enklere hvis den løfter høyt nok. Lekens verktøy, rett og slett, muttertrekk, gjør det litt lettere. Skal vi se om jeg klarer å få lur på plass siste dekket på en smidig måte. Dytter på oss båtene. Ja vel, hvis du bare vil sitte fast. Jeg drar det til den, jeg kan bare dobbeltsjekke. Da var det gjort faktisk. Ja, dekket her har jo vært sånn passe møkkete, for å si det sånn. Rett og slett bare sprayet det ned med Zalo, jeg. Og så latt det stå og virke. Ja, nå har jeg jo tatt et par dekk imellom, så akkurat på det dekket her, så har det stått og virket i 5 minutter. Spyle dekka til mamma også. Ja. Det blir som natt og dag. Den blir plutselig helt rene, jo. Ja. Nesten i hvert fall. Det siste lille som var igjen på det forrige dekket, det får jeg bare ta. Men du ser her, rene greit da, og felgen blir blank og fin. Og da har jeg også bare brukt haveslangen og Zalo. Sånn, det har vært gjort. Da har samboeren fått 4 vinterdekk på bilen. Så da må vel være fornøyd. Så var det. Ha det bra.